Hei, det er meg. Hvor fort kan du være hos fastlegen? Thomas, ikke spør. Bare kom så fort du kan. Er du klar? MR-undersøkelsen viser en større svulst. Og så en skål for Anja. Tilbake nå i fullgård. Skål. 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 Skål, mamma. Det kan ikke kureres. Så hvor lang tid har jeg igjen? 3 måneder. Kan man gifte seg innan operasjon? Hva skal vi se til barnet? Ingenting. Jeg pleier å si at man skal gi barn 10% mer håp enn det man selv har. Men jeg er ikke blitt gitt noe håp om overlevelse. Du trenger ikke å elske meg fordi jeg skal dø, men jeg må vite at du vil hjelpe meg. Det er ikke alltid så lett å hjelpe deg her. Du skal operere inn i håpet? Ja, kanskje. Vi skal gifte oss. Det er kjolen mamma gifta seg. Gruer du deg? Er du sikker på at dette ikke er for mye for deg? Bryllupsdag og bursdag på en og samme dag, så blir det bare en dag i året dere må minnes med. Så får du som fyrverkeri, da. Og kjøper. Skulle det virkelig en dødsdom til for at du skulle våkne og sette deg selv til side, og så plutselig gjøre alt riktig? Du vil ikke. Likevel, gjennom 30 år som lungelege, har jeg opplevd at pasienter med hjernemetastaser har overlevd. Hvor mange er de? De kan nok telles på én hånd. Vårt gemensamme livet fremstår som et evigt langt slit. Vi har jo ikke levd samme liv. Men livet er ikke perfekt. Tennene er ikke så viktig, egentlig. Jeg har fått kreft. Jeg har ikke så lenge igjen å leve. Jeg kan egentlig bare stryke meg fra lista.